Og da vil jeg bare ønske velkommen til Midt på dagen. Det 5. april, og her i studio ser du undertegnede Jon Åge Skudan sammen med Miriam Linseth heter jeg. Du, dette ble hyggelig. Det lenge siden vi har stått sammen nå. Ja, jeg tenkte på det i sted også, det skal bli koselig. Og så det jo en av årets beste uker, det påskeuka. Åh, ja, det stort. Så de fleste har ferie, men du jobber som en helt oppe på Visjon Gjestegård, tror jeg. Ja, vi skal stå på så godt vi kan. Det et svært stevne oppi da. Ja, det i den uka. Ja, så det skal sikkert du og en av dine gjester snakke om da, i dag, kanskje. Det kan godt være. Ja. Det kan godt være. Du, vi har mange gode gjester. Jeg selv skal snakke med både gjesten som du nevnte der, Svein, men jeg har også fått tag i en som heter Dav, eller David Roll, så det ble to på en måte intervjuer med han, men det en godt anerkjent historiker og arkeolog som skal snakke litt om blant annet litt om det som skjedde med utgangen i Egypt, blant annet. Ja. Du har også noen gjester. Det har jeg. Min første gjest er jo en sunnmøring da, så det er så flott. Det er Jan Ove Kleppe. Det er nødt til å bli godt. Det må bare bli godt. Fantastisk. Og, ja, og så han er med misjonsbefalingen da. Og så har jeg med Trine Øverå Hansen. Da skal vi snakke om Oslo Symposium, og vi skal også spørre hva påsken betyr for henne. Og så skal jeg ha med Oddvar Høgevold, sangevangelisten, litt senere. Du, dette blir en innholdsrik program, også mye god musikk, men vi har en quiz. Det har vi, og spørsmålet i dag er, hva heter slektningen som Maria besøkte da hun var gravid? Vet du det, så kan du sende svaret til 2210, start meldingen med MPD, også mellomrom, og så svaret navn og adresse, og så har vi jo en flott premie. Det har vi. Denne uka også valgte vi å ha denne god boka for den. Det et god bok, skrevet av Kjell Tveter. Tro for en tid som denne, og for eksempel Håkon Farvik har sagt følgende om den. Kjell Tveter har igjen skrevet en meget viktig bok for vår tid. Spesielt blant unge er det et enormt behov for svar på vanskelige spørsmål, og dette har Kjell en egen emne til å formidle på en lett forståelig måte. Mm. Vel rett for meg seg. Ja. Og hvis ikke man vinner, så kan man selvfølgelig kjøpe trøstepremie på Visjon Webshop. Ja, det er så sant, så sant. Det er bra. Ja, så vi ser frem til å være med dere i dag, så ta dere gjerne en kopp te eller en kopp kaffe og kos dere sammen med oss i dag, og vi skal jo ha trekninger på konkurransen slutten av programmet. Og ha gjerne en pen og papir hvis du vil notere noe underveis. Nå skal vi snart få et intervju med David Roll. Det blir på engelsk, det kommer etter sangen, men vi som kjenner påskeuka godt, vi vet jo at det ender lykkelig. Ja. And now I have the privilege of welcoming David Roll into our studio. You are a new guest, David Roll, here in this Midt på dagen. But heartily, heartily welcome, and thank you for taking the time to come on the air. It's my pleasure. First time I've ever had an interview in Norway. Fantastic. It looks like you're sitting in a Spanish home or something. Is that true? I am indeed. Yes, I live in a villa overlooking the Mediterranean Sea. So we moved from the UK. I'm obviously an English person. We moved from the UK about 20 years ago, and I've been writing my books here on a mountaintop overlooking the Med. Very nice. That is fitting to an archaeologist, mountaintops. Awesome. Yeah, absolutely, yes. Absolutely. Please tell me or introduce yourself to our listeners and viewers. Okay, well, I'm a professional Egyptologist. I have degrees in ancient history and Egyptology and Levantine archaeology and Greek archaeology and all the area of the Holy Land archaeology. So I've got a number of qualifications to be studying archaeology in ancient Egypt in the past. But I actually started studying ancient Egypt when I was 7 years old. I was writing Egyptian hieroglyphs at the age of 7. And then I went to Egypt for the very first time at the age of 9 and sailed all the way down from Cairo to Abu Simbel in King Farouk's paddle steamer.
He'd been kicked out of the country in the revolution there, and his paddle steamer was available. So I commandeered it, or my mother did, and we sailed all the way down to Abu Simbel. That was my introduction to Egypt. So I've been in love with the subject of Egypt and Egyptology for many, many years. So that occupied most of my time, although I was also a rock musician and a record producer. So I was familiar to all the music industry stuff, and I had a couple of record contracts myself. And then I went to university, back to university again, to study, to get the degrees in the subject of ancient history and Egyptology, and eventually ended up writing books and presenting TV series, international TV series, which were very successful, best-selling books, and the TV series were internationally known throughout the world. And ever since I've retired, as you can see, I'm a little bit old now. I'm still writing books and still giving lectures and things. And I get invited all around the world to give talks and presentations. So that's a very brief history of my career. Awesome. And you even have a connection to Norway and Norwegian culture. Yes. One of the albums that I wrote and in the band that I was in belonged to Chrysalis Records. The band was called Mandala Band. And the opening music that I recorded with that band for one of the albums became a very famous closing piece of music for one of your TV shows, a very notorious TV show, which I can never pronounce. It's a series which I'm sure you'll help us with. It's called Brødrene Dal. That's the one. Yes. With that, I think 90% of our viewers and listeners will connect to you. Well, that's great. So you know a bit of my music as well. Let's hope they can now learn a little bit about my scholarship as well. Much more important and actually much more interesting to, though, too. So you study Egyptology from kindergarten almost. But you also kind of, you're not like mainstream either. No, that's true. I did all the degrees, so I'm a proper academic in that context. However, my work was involved in trying to sort out Egyptian chronology. That was what I specialized in and do specialize in today. And I discovered, to my horror, that the Egyptologists of the last 200 years had reconstructed the timeline of Egypt incorrectly. And as a result of which, it didn't synchronize with the biblical story. So it led me into looking at biblical archaeology and biblical history and studying the Bible text of the Old Testament and try to work out why it was that the Bible was so disconnected to Egyptian history and why Egyptologists and other academics were dismissing the Bible as a foundation myth, nothing more than a fairy tale, because it didn't work out with Egyptian history. It didn't seem to sequence properly. So, we have Ramesses II in the conventional dating being the pharaoh of the Exodus, but he was the greatest pharaoh of Egyptian history. There was no evidence at all of Israelites in Egypt at the time, and there was certainly no evidence of an exodus and a catastrophe in Egypt. And then if you look across into the Holy Land, there's no Jericho there at that time either for Joshua to destroy. So what happens is the archaeologists say, well, you know, Jericho and Joshua destroying Jericho is a myth. It's an invented story. And if that's an invented story, then the Exodus must be an invented story and Moses must be an invented story. And that's how they work it all out. So that is the main kind of thesis or the thesis that most people or most professors and academics lean to. That it's the biblical story has no root in reality and history. That's absolutely right. Well, if when you start looking at revising the timeline of ancient Egypt, which is my speciality, we have something called a new chronology, which shortens the Egyptian timeline by about 2.5 to 3 centuries. It lowers the dates of kings like Ramesses II, bringing them down in time. And once you do that, we then suddenly find this mismatch between the biblical text and archaeology and Egyptology, which is like this, suddenly reconnects together and slots in into a perfect fit. Wow. So we end up with an exodus, not in the time of Ramesses II, but at the end of the Middle Bronze Age, which is where we have a large population of Semites living in the eastern delta in the land of Goshen. They disappear from the land of Goshen, and they suddenly turn up in Canaan. Jericho is destroyed at that time. Ai is destroyed at that time, and it fits the conquest narrative perfectly. And then you end up with King Solomon and David in the late Bronze Age, which is the time of the great merchant kings, the great trading networks, which fits Solomon to a T.
a perfect match there. Whereas at the moment, with the conventional dating scheme, is in the early Iron Age period, and that's a semi-impoverished era where you can't imagine a Solomonic kingdom. Have you been ostracized for this? Not really ostracized. I've received a lot of criticisms, as you can imagine. But it's basically because academics, especially Egyptologists, they have reputations to uphold. And they've been teaching this false chronology for the last 200 years. And the last thing they want to do is to admit they'd made a mistake. And they've written all these books about the timeline, how it doesn't fit. For instance, Israel Finkelstein in Israel is the great doyen of archaeology. And he basically claims that the Bible is not history until you get to the 8th century. Then it starts to get semi-historical. But prior to that, it's all mythology. Solomon was not a great king. Moses never lived in Egypt and never brought the Israelites out of Egypt. All these things come out of the false chronology. Have you talked to these people yourself, like personally? Yeah, oh, absolutely. I've met them all, talked to them all, and they've been interviewed on TV and the same shows that I've done. They're very negative towards these new ideas, but they are revolutionary. They are very controversial. The idea that you're going to change Egyptian timeline and you're also going to reinterpret the archaeology of the Holy Land, those are two big things. And you put those two together, that's explosive from an academic point of view. Because in Egyptology, Egypt, we have massive information about Egypt. And the king's list is fairly accurate in chronology. It's established within the what we call the relative chronology, but the absolute chronology is where we have the problem. In other words, the BC dates are the issue here, okay. Not the fact that a king X followed king Y and he reigned for so many years. That's all well established. It's how you put it all together. Because remember, before the birth of Christ, the dating system was completely different to what we have today. Yeah, today, yeah. We use that we're in 2023 AD, Anno Domini. You know, that is from the birth of Christ. But the people who lived before the birth of Christ didn't know he was going to get born. So they didn't use BC terminology. That's something we've invented. So the Egyptologists have created this timeline by constructing the king's reigns, looking backwards in time, and they've made a mistake with it. They basically made an error of around 250 years to 300 years. We talked about the chronology, that it differs, it's difficult to establish a chronology or concerning the date and the year. And it hinges on one thing. What is that? It hinges on one year, especially. Well, yes, it's ironic, really, that we have a situation where the Egyptologists, in searching for a synchronism with the Bible, chose one particular link, and that was between a pharaoh mentioned in the Bible called Shishak, who plundered the Temple of Solomon in year 5 of King Rehoboam, who was the son of Solomon, and it's about 5 years after Solomon's death. And they used the biblical date of 925 BC for that date. And they then link it to an Egyptian pharaoh called Shoshenk the first of the 22nd dynasty. So similarity of names is the key. So, yeah, vaguely similar. They're not really very similar when you think about it. And, of course, they both had military campaigns. In the Bible, Shishak attacks the kingdom of Judah. The problem is that Shoshenk in Egypt has a campaign which shows that he attacked the kingdom of Israel in the northern kingdom. Mm-hmm. So they're actually completely different campaigns. The Egyptologists ignore that. So they just say, oh, well, that's just we can ignore that. The name sounds similar. Therefore, we'll go for a link between those two. So they date Shoshenk the first to 925 BC, right? So they use a biblical date to date an Egyptian pharaoh. And then they work backwards from that, counting all the reigns going back before Shoshenk till they arrive at Ramesses II. And they get a date for him around 1279 BC. Now, the problem with that is, of course, that Ramesses II, according to Cecil B. DeMille in the movie, is the pharaoh of the Exodus. Yeah. Okay, but the Exodus took place in 1447, 1446 BC, according to the Bible. So what they do is they say, but hang on a minute, these Israelite slaves built a city called Ramses, according to the first chapter of the book of Exodus. Therefore, that must be Ramesses II. Therefore, we will lower the biblical date down to his dates around
you know, around 1250 BC. So they've already shifted the biblical date of the Exodus by nearly 200 years. Wow. And then they say, okay, right. So now Ramesses II and Moses are at the same time, which is why we have the Cecil B. DeMille movie, The Ten Commandments, and all the different documentaries you've seen about this subject. But when we look at the reign of Ramesses II, we find no large population of Israelites in Egypt. We find no disastrous exodus or series of plagues in Egypt at the time. There's no collapse of Egyptian society. There's no drowning of the army in the sea, nothing like that. And then when we look 40 years later in time, or to the time of the conquest, when Joshua invaded the promised land with the Israelite tribes, we find no city of Jericho. It never existed at that time. It had been abandoned for 600 years. It was just a ruin. So they then say, the scholars then turn around and say, well, okay, well, if there's no Jericho, there can be no Joshua, and there can't be any conquest of the promised land. And therefore, the Israelites never left Egypt, and there was no Moses. So the whole Bible becomes a myth. It's all based on the fact that they use a biblical date synchronized with Egypt to date Egyptian history, and then they turn around and reject the Bible as a work of fiction because it doesn't fit. That is like circular reasoning in a sense. Totally. Because they use the Bible to find a date they can use, and when they found that date, they abolished the Bible. Exactly. Isn't it ironic? That's really ironic. How that can avoid scrutiny? That is strange to me in an academic, where they're supposed to be really critical of everything they do and say. Yeah, being an academic and being a detailed researcher does not mean they have common sense, sadly. So that is sad. Ordinary people have common sense. So if I understood you correctly, because of that date, it dismantles everything before that date. Exactly. So archaeological evidences, they also just disappear, even though they are in the ground, but they disappear before the ice. Because they're not recognized for the right time periods. You know, when you look for evidence of Egyptians' artifacts in the Holy Land, for instance, that dates the archaeological sites in Israel, like Megiddo and Hatzor and all those great places, those great cities. But they're dated to the wrong time because they find artifacts of Ramesses II there. And therefore, they date that particular stratum to 1279, 1250 BC. And that's completely wrong because the Egyptian dates are wrong. So what you are doing, let's see, this is fairly, you kind of twist the, you make the match. Yeah, I take out around 250 to 300 years of Egyptian history, which has been artificially constructed by the archaeologists and Egyptologists. They've made a mistake by stretching it too wide, instead of compressing it down. And that synchronizes the biblical story with the archaeology and the Egyptological evidence. And when you do that, you find that the artifacts in the biblical history, they matches the era they are supposed to be in. Exactly correct. And a good example of that is Jericho. Because now, having taken that period of time out of Egyptian history, we can look at when 1447 BC, with the date of the Exodus the Bible gives us, 1447, 1446, and then the conquest about 40 years later, so 1406 maybe, something around that time. And then when we look at the archaeology in Egypt and also the archaeology in the Holy Land, in that date, with the revised dating, we end up with a Jericho that did exist, a Jericho of 2,000 people with a walled city whose walls collapsed and was then burnt to the ground and abandoned for 600 years. That is the biblical story of Joshua and the conquest. I find it, it's really strange that people can't see that. It's really, really strange. Are there any other stories that comes alive when you have this, you match the history, as you mentioned? Well, if you project backwards from Jericho. Yeah. To 40 years to the date of the Exodus, and then you stretch it back again further by another 215 years to get to the time when Jacob arrived in Egypt during the famine. You're in the time of Joseph, the son of Jacob, and he was the great hero because he predicted Pharaoh's dreams and became the great chamberlain or the viceroy of Egypt. You know, he's the second most important man in the country.
And at this very time, this is now in the 12th dynasty, at the end of the 12th dynasty in Egypt, we have a pharaoh called Amenemhat III, who has a great famine in his reign. The solutions are made by somebody, we don't know the name of that person, who sorted out the solution to the problem. And at the very time we see this, in the land of Goshen, we see the arrival of Semites arriving in a place called Avaris, which is the city beneath Ramesses that's mentioned in the book of Exodus. The city underneath it, they arrive about 70 people arrive, maybe 15 houses, one of which is a Syrian-style house, which you would get from the patriarchs up north, typical of what they would live in. It's established at this place, and it seems to be the arrival of Jacob into Goshen. At the bequest of the pharaoh, pharaoh invites them in. There's no sign of an invasion here. They just come in and they settle in the land of Goshen, a small village. It expands dramatically over the next 200 years. The people are then enslaved. We have clear evidence of the Semites being enslaved, and then you have the dramatic events of the Exodus told out at the end of the 13th dynasty, where we have plague pits in the city. People are tossed in the ground. They're not produced with grave goods. They're just thrown in, and then the whole city just disappears. All the Semitic people in the city vanish. So the archaeological evidence is kind of enhancing the turmoil that we can read about in the Bible. Exactly correct, and it all begins with Joseph, and he had a palace in the land of Goshen. We've excavated it. We've looked at it. It belonged to a Semitic person who was working for the Egyptian government. He had a pyramid tomb in the garden of this palace in the land of Goshen. And in the chapel in front of the pyramid was a double-sized statue, twice life-size statue, of a seated man with red hair, yellow skin, and a multicolored coat, a coat of many colors. Wow. Okay. If that ain't Joseph, I don't know who it is. And if I remember correctly, there were also graves around him. Yes, there were about about 12 main graves altogether. There were subsidiary graves as well, but there were 12 main ones, which I reckon are the sons of Jacob. And did they find treasures in this grave of Joseph? Anything, remains of him, or? That's what was even more remarkable, because when they excavated into the tomb beneath the pyramid. The pyramid had eroded away, by the way, but the tomb was still there in the ground. They found it was completely empty. There was a tunnel going in from the chapel. There was no coffin. There was no skeleton. There was no pottery or anything in there. It had been cleaned out. Okay, now that fits the story perfectly, because Joseph, on his deathbed, asked his brethren, he said to them, "When you leave Egypt, take my body with you, my mummified body with you, and rebury me in the Holy Land." And of course, he was buried at Shechem in the Holy Land at the end of the conquest period. So it matches the story absolutely perfectly. But in the conventional dating scheme, it's so many centuries too early that it can't be Joseph. It can't be the time of the Exodus. It can't be the time that Jericho was destroyed, because Egyptian chronology tells you it can't, because it's wrong. The puzzle bits seems to fit really, really well. I think it does, and it continues all the way through to David and Solomon, all the way through. So it's a perfect match. And why the academics can't see that, it bewilders me, to be quite honest. David, time flies extremely fast. If people want to hear more of you, you have your own internet site, and people can Google your name on YouTube and find a lot of stuff. And you have how many books you've written? Around 8, I think, is something like that. But yes, I mean, my books are available on Amazon. You can certainly Google my name and you'll find lots of videos of lectures. You may find the odd website. I think the last time I looked, there's about 1.5 million websites on there of people who discuss my work in one shape or another. So have fun with that, I suppose. But yes, there'll be plenty of places for you to look at stuff. And of course, I have a Facebook page as well. You can also join that and keep up with what's going on. So yeah, I'm a busy guy, and even though I'm retired, and there's lots of work for you to already see, and I'm still working on new books, which I'll continue to do until I drop, basically.
I'm looking forward, and I promise you, if you get in contact, we'll, when you have your new book out, let's do a review. Okay, that would be great. That would be awesome. Terrific. Thank you so much, and I just wish you the best Easter ever, and thank you for sharing, and thank you for the work you're doing. Ja, da har jeg med meg en flott gjest ifra Sunnmøre. Jeg ønsker velkommen til Jan Ove Kleppe. Takk for det. Heisan. Ja. Heisan, ja. Du fra Sunnmøre, nærmere bestemt. Ja, jeg bor i Ulstein kommune. Jeg er i en liten bygd som heter Haddal. Der har vi en liten gårdsbruk. Så der er det vi huserer. Ja, men så flott. Og du jo med i misjonsbefalingen. Kan du fortelle litt om det? Ja, det er jeg. Misjonsbefalingen var stiftet her i dette huset her. Vi var kallet av Gud til å starte en tjeneste, og vi startet den, og vi stiftet det, og så har jeg vært styreleder da, i de snart rundt fire årene som er gått etter vi stiftet. Ja, men så flott da. Mm. Og misjonsbefaling, de skal jo til gjestegården i påske, og det skal du og kona di også, og du skal preke første påskedag. Hva slags forventninger har du? Nei, det gleder jeg meg til. Jeg gleder meg veldig til å forkynne. Det gjør jeg alltid. Det er godt å få forkynne Guds ord. Det er godt å få forkynne et gledens evangelium. Og det er jo det forventningen er. Det er jo at vi skal få lov til å dele det med flest mulig mennesker rundt i Norge. Og spesielt flest mulig som trenger å høre det. Og det vet vi jo at på Visjon Norge der er det veldig mange som ser på. Så det er en fantastisk plattform å få dele Guds ord og dele et gledens evangelium på. Ja, det er sant det. Hva betyr påske for det personlige? Nei, for meg så er det er jo selve frigjæringen av mennesket etter syndefallet. Så det er jo ingen tvil om det at Jesus han gjorde et storverk der han gjenopprettet likeverdet til alle mennesker. Til et likeverd som er talt av Gud og er innpodet med tanker og ord fra Gud, der de har egentlig et evig godt liv, men så er vi kommet i synd. Og den gjenopprettelsen, den er enormt stor for meg. Og så er det jo selvfølgelig innbakt i det at da er jo det innbefattet at dødsengelen han går forbi når vi har Jesu blod på oss. Ja, amen. Og du og kona di, dere jo bønnefolk. Kan du nå her på slutten be for påske så vi skal gå inn i og be for beskyttelse for folket og sånn? Ja, det vil jeg svært gjerne. Det er så godt å få be. Kjære Herre Jesus Kristus, du ser alle der ute, Herre. Du ser alle i Norge. Vårt land, vår nasjon, Herre. Jeg ber for kongehuset vårt at de skal ha fred i påske, at de skal få et samvær med deg. Jeg ber for regjering og storting at de skal ha et samvær med deg, Herre Jesus. Så ber jeg for folket, Herre Jesus. Måtte alle forstå ditt påskens evangelium, der du har gjenopprettet likeverdet for oss alle, Herre. Der du har gjort oss alle til en stor verdi. Der alle er unike. La folket få se det. La oss våkne opp og kjenne at det i di kraft, Herre Jesus, så har vi uante kreft, og vi kan slåss mot han som vil stjele, mørde og ødelegge. Så jeg ber om beskyttelse på alle som er å høre et gledens evangelium. Jeg ber om beskyttelse på familiene til de som tilhører deg. Jeg ber om beskyttelse på de som ligger nede for rus. Og jeg ber om beskyttelse, Herre Jesus, for alle som er i vår nasjon nå i påske. At det ikke skal skje noe ondt, men at det gode skal få lov til å bli plantet i et kvart hjerte i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Det var så flott, vet du. Halleluja. For uten bønn så skjer det jo ingenting. Nei, det er helt sant. For oss er bønn veldig viktig. Vi vier mye tid i bønn. Ja. Hver dag. Ja. Amen, så flott. Det er godt. Det var en velsignelse å ha det med her i dag. Og så må jeg ønske dere en riktig god påske. Og så ses vi jo i morgen. Ja, det gleder vi oss til. Ha en fortreffelig dag, og så snakkes vi i morgen. Ja, tusen takk skal du ha. Gud velsigne dere. Ha det. Ja,
Gud signe dere. Ja, det var flott å få snakke med Jan Ove Kleppe fra Sunnmøre. Ja, det var veldig flott, og han skal tale første påskedag, og om dere bor i nærheten og ønsker å høre han preke, så kom til gjestegården da. Vi har også middag etter 11-møte på første påskedag, og det det påmelding til da, så gjerne ta kontakt. Nå skal vi se noen bilder her. Ja, vi kan faktisk stoppe med å ta bilder der nå da, som dere ser. Og ja, der, hvis teknikken kan stoppe der nå. Da ønsker jeg virkelig å si riktig god påske til Randi og Ottar ifra Lier, våre kjære venner der, og de står virkelig med TV Visjon Norge, noen herlige folk også, som vi så glad i. Og så skal vi gå over til neste bilde. Der ønsker jeg helse til min kjære mor og Harald Ramstad. God påske til dere, skulle gjerne vært i lag med dere, men dere må kose dere. Og så neste bilde, der vet du, har vi Jon Åge Skuland, sammen med min mor og Harald Ramstad. Harald, han fra Sortland, så det bildet måtte jeg bare vise dere nå, så vi kunne glede oss over, vet du, så koselig bilde. Og de var jo så glad, vet du, når de møtte på Jon Åge Skuland ute her, når de skulle på omvisning på TV-stasjonen. Da skal jeg ønske hjertelig velkommen til Trine Overå Hansen. Så hyggelig å ha deg med her i dag, Trine. Forresten så sitter mannen din rett utom døra her. Oi, du får hilse da. Ja, skal gjøre det. Det var litt artig, ja. Trine, derfor jeg spurte om intervjuet i dag, det var fordi at jeg tenker på å ta med Oslo Symposium som holder på å nærme seg. Jeg ønsker å starte med å spørre, når, tid og hvorfor startet dere med Oslo Symposium? Ja, det har jo holdt på i mange år. Altså, jeg mener det første året var 2011. Jeg var ikke med og organiserte det første. Da jobbet jeg ikke i Norge i dag enda. Men jeg var vel på symposiet, mener jeg. Men så kom jo jeg inn da i 2013 i Norge i dag. Grunnen til at man startet, det var jo for å påvirke det politiske som skjedde i landet. Og så at altså man så at landet begynte å bevege seg i feil retning, og så ønsket man å ta vare på de kristne verdiene, skape en konservativ samling. Altså den som fikk visjonen for dette her først, det var jo faktisk Erik Selle, som nå partileder i Konservativt. Mm. Han sendte meg en melding med det for ikke så lenge siden av det sto Oslo Symposium, og så var det liksom datert 2005 da. Så det var, da startet visjonen, og visjonen var jo å skape en samling for Israel, for de kristne verdiene og så videre. Og så ble det et samarbeid med Norge i dag, og med IKAI og kristenfolket da. Så det ble liksom for å samle, altså vi har jo vært i Amerika på konferanser der, og vi ser hvordan de gjør det. De har masse forskjellige konservative og kristne samlinger. Jeg var jo nettopp på CPAC, som en sånn samling der politikerne som står for de byggende kristne verdiene i samfunnet, de samler seg og står opp for frihet, for det ufødte barn, ja, for den kristne samfunnsarven. Ja. Og det flere sånne konferanser. Og da må vi kunne gjøre det samme i Norge, for vi ser at i Amerika nytter det. Der har de faktisk klart å snu dette med abort. Før så var det sånn at i Amerika hadde du rett til abort uansett hva staten sier, så hadde du rett uansett på grunn av en høyesterettsdom som heter Roe versus Wade. Den ble opphevet masse, veldig stor del på grunn av disse her konferansene som mobiliserer, som skaper engasjement på grasrotnivå. Mm. Ja, så sterkt også. Men hvordan finner dere, eller velger dere ut hvem som skal tale? Altså, vi prøver også å samle ganske bredt. Folk som har en røst, folk som står for noe, som vi tenker det bra å løfte fram, og kanskje samle sammen. Og i år så har vi jo, vi har politikere, vi har ulike professorer, vi har mange redaktører, vi har redaktøren i Vårt Land, redaktøren for Dokument, vi har redaktør for Norge i dag, selvfølgelig. Mm. Og vi har folk som leder Israel-organisasjoner. Det er veldig viktig å stå opp for Israel i denne tiden. Altså,
hvis vårt land står med Israel, så vi lovet i Guds ord at det skal komme velsignelse over denne nasjonen. Så vi har jo sett at politikerne har beveget seg i feil retning når det gjelder det, men så får vi med oss noen gode politikere som Sylvi Listhaug og Christian Tybring-Gjedde, som har vært blant de som har løftet dette med å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Selv om de ikke har fått med seg KrF på dette, så har de fremmet det flere ganger. Og vi har også med oss kristenledere som Pastor Albert, som har vært masse på Visjon Norge. Vi har Harald Mydland, som er kjent fra Saronsdal og så videre. Så ønsker vi også løfte frem dette her med trosforsvar og ideologi. Så vi har med oss blant annet Kjell Tveter og Joge Lianes, som kommer til å snakke om det. Og nå har vi også fått med oss Israels ambassadør, så han blir en av de første talerne. Og vi har Ludvig Nessa, som er jo den fremste forkjemperen for det ufødte barn, for å nevne noen. Og så kommer Hananya Naftali, som er Benjamin Netanyahus rådgiver, statsministeren i Israel. Det skjer så mye der nede nå. Det blir veldig spennende å høre hva han har å si, for å nevne noe. Ja, det er jo kjempeflott, vet du. Men når dato er det, og kan hvem som helst komme? Det er 21. til 23. april. Så er det noen som arrangerer et symposium til høsten også. Og vi sier at dere kan jo bare gå på begge, det er jo ikke nødt å velge. Men det som vi arrangerer nå, det skal være 21. til 23. april. Og alle hjertelig velkommen, det er veldig rimelig. 300 kroner for hele helgen. Du kan også kjøpe en dag for 150. Mm. Så det er bare å ta kontakt med Norge i dag. Du kan ringe på 55 92 29 00. Gå inn på idag.no og let etter en annonse der, så finner du all informasjon du trenger. Ja, kanskje du kan si telefonnummeret en gang til hvis de sitter og skriver denne nå. Ja, da ringer de inn til redaksjonen i Norge i dag på 55 92 29 00. De kan også sende en e-post til symposium@idag.no. Den mailen har ikke vi alltid vært så god og svart på, men nå alt blir lest og kommer inn der. Så hvis man får svar, skal ikke man bekymre seg. Hvis du melder det på, så er du meldt på. Så da er det bare å komme. Møllergata 28 i Oslo, i Visjon Norge sitt eget studio der. Og der er det jo et kjempeflott lokal å være. Og det skal være sosialt. Vi skal kunne snakke med hverandre. Vi skal kunne oppmuntre hverandre, sånn at vi kan stå på videre for de kristne verdiene i landet vårt. Nå går vi snart inn i kristningsjubileumsåret. Vi har vært et kristent land i 1000 år, og nå skal vi stå sammen for at landet vårt fortsatt skal være et godt, fritt og trygt land å bo i, også for de generasjonene som kommer etter oss. Nå må ikke vi bare la arvesølvet bli stjelt av fienden, fordi at det står i Guds ord at vi har ikke en kamp mot kjøtt og blod, men det er mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Så når vi synes at det er veldig ulogiske lover, for eksempel, du har ikke lov med konverteringsterapi, skal ikke være lov. Du skal ikke lov å be for noen at de skal få hjelp til følelseslivet sitt. Men du har lov til å skjære av de kjønnsorganene, og skjære de i kroppen, så de kan dø av det. For det er så, altså selvfølgelig, det er vold mot kroppen. Og det er lov. Den typen konverteringsterapi, det er sånn som blir velsignet av politikerne. Dette kan ikke kristenfolket stå og se på. Nei, det er så sant, så sterkt, og det er så viktig at det her kommer fram. Tusen takk, Trine. Men jeg ønsker helt på slutten av intervjuet her, hva betyr påske for deg personlig? Påsken, det er jo det viktigste kristne høytiden. Det er jo det som gjør at vi kan kalle oss kristne. Det var jo da Jesus tok på seg all vår synd, og det som er så fantastisk, det er at han har tatt på seg all synd, både den som vi har gjort, den som vi kommer til å gjøre, alt sammen. Så vi trenger ikke å bære den synden selv. Vi kan være fri, vi trenger ikke føle på skam for det vi har gjort før. Vi trenger ikke føle oss uverdige, for den verdigheten, den har vi fått ifra Gud, ifra Guds egen sønn. Det eneste vi trenger å gjøre er å ta imot han som vår Herre og Frelser. Og da har vi fred med Gud, og da kan vi vite at vi har fred for evigheten, at vi er sikre for evigheten. Og det er dette budskapet som er fundamentet også for vår nasjon. Så det er så bra at vi har de kristne høytidene. Så er det veldig kjekt å få være sammen med familie, for de som har tid til å ta litt fri. Ja,
Det är så sant, så sant. Trine, det var en stor glädje att ha dig med här idag. Gud välsigne dig och riktigt god påske. Tusen tack för mig och riktigt god påske till dig också. Ja, det är en fantastisk fin sång. Jättefin. Det är en av de bästa jag vet av såna påskesalmer, ja. Och särskilt för mig är det särskilt den där sättningen troens öje ser det. Ja. Och så kommer väl efter på aldrig frykter jag, tänker. Amen. Oh, ja, det kan jag säga av hela mitt hjärta. Ja. För ju mer man skönner att Jesus är här hela tiden. Ja. Så blir hjärtat roligt och tänker, men då har jag ingenting att frykta. Då är det ingen oro för framtiden och fortiden och vad än det måtte vara, ja. Så är han där och då Ja, det för mig är det en nydelig text, nydelig text. Ja. Ja, och vi har en konkurrens gående. Det har vi. Frågan är vad het släktingen Maria besökte då hon var gravid. Visst du tror du vet svaret på det, så kan du sända en SMS till 2210 med kodord MPD. Melder om ditt namn, adresse och selvfølgelig svaret och då är du med på träckning av denna boken här. Vilken bok är det? Tro för en tid som denna med Kjell J. Tveter. Väldigt bra bok skrivet, väldigt rotat till det här. En bok som är väldigt bra skrevet, lättvind skrevet, tar upp en del apologetiska spørsmål, ja. Som är väl värt att sätta sig in i. Ja, och ja. Vi ska ha träckning i slutet av programmet, så det är ännu inte för sent, folkens. Häng dokker, hiv dokker på konkurrensen. Väldigt, väldigt bra. Avisrunden. Ja, dagens nyheter. Mm. I alla fall någon av de, om inte så väldigt många. Men jag har något som jag syns är väldigt intressant här. Det är från svenske verdenidag.se. Här står det. Det är ett irakisk sån muslimsk fatvaråd. Och de har förbjudit all stötte till Hamas. Jag vet inte om vi får det upp här. Hamas är skyldig till terror mot deras egen befolkning och får därför inte stötte, säger detta rådet. Det fastslår ett Irak-baserat muslimsk råd som utför en fatwa mot den militante islamistiska palestinska organisationen Hamas. Och det är lite underligt, nu är det min kommentar och inte kommentaren från avisen. Det är lite underligt att till och med muslimska råd säger att Hamas är förfärlig, så bör vi kanske få ögonen upp och sluta med vår stötte. För Norge stöttar Hamas i alla fall mer eller mindre indirekt. Ja, vi bör kanske revurdera hur mycket vi stöttar dem och hur mycket vi backar dem upp. Helt sant. Ja. Ja, så har jag en artikel här ifrån Avis och Norge idag. Snackar ju med chefsredaktören i stad. Ja, det gör du. Mm. Här ser vi bilder av Sigurd Grindheim. Han gläder sig att tala under Oslo symposium 23. Guds rike vinner seier i vår tid. Han har tidigare varit predikant, missionär, bibelöversättare och journalist samt undervist vid teologiska institutioner i Norge, USA och Etiopien. Nu är han professor i KRLE vid högskolan på Västlandet, studiested Stord. Det är ett viktigt tema han gläder sig till att tala om under Oslo symposium. Ja. Så bra. Jag har en artikel till, ska jag ta den med en gång? Ta den med en gång. Ja, då ska vi se här. Det är ifrån Avisa Norge idag. Ett träckplaster på talelisten. Hans Rustad till Oslo symposium 23. Grundläggaren av dokument NO vill snacka om falska nyheter och övervakningsmakten. Hör på det. Mm. Jag ska snacka om falska nyheter och fria nyheter. Det må bli om USA, men också om utvecklingen här hemma. Plötsligt går Schibsted till sak mot staten på grund av den nya övervakningsfullmakten, röper han om det som blir tema. Hans Rustad har aldrig tidigare stått på talelisten till Oslo symposium. Han säger att han gläder sig. Hans Rustad, han är 72 år och en norsk journalist, ja. Föreläger och föredragshåller. Du kan läsa mer alltså i Norge idag. Det blir jo et interessant Oslo symposium nå denne våren.
Det blir det virkelig også. Ja. Så spennende og så viktig. Så viktig. Ja. Vel verdt å få med seg. Og om ikke man har mulighet til å komme hit, så, eller på selve arrangementet, så får vi vel se det her også, vil jeg tro. Ja, og så det så viktig tema, vet du. Ja, ja. Og så det valg I år, så det viktig å vite hva man skal velge og hvorfor. Ja. Derfor det verdt å komme. Ja, jeg tror vi har en sang. Ja, og så etter sangen så skal jeg ta en telefon til Oddvar Høgevold. Det blir veldig bra. Det en sang som heter No Longer Slaves. Ja. Og det faktum for vi som har fått tatt imot Jesus. På grunn av påsken så vi satt fri. Og det fantastisk. Det det. Ja, kanskje du akkurat har skrudd på TV-en eller radioen. Du ser og hører på programmet midt på dagen. Vi starter klokka 12 og vi skal holde på til klokka 14. Nå skal jeg ta og ringe en sangevangelist. Oddvar Høgevold, skal vi se om han har tida til å ta en liten prat med oss her på midt på dagen. Hallo. Hallo, Oddvar. Det Miriam fra midt på dagen. Ja, så for fint. Ja. Oddvar, du sangevangelist, og du har drevet på I mange år, men hvor bor du? Jeg bor I Vennesla. Er det der du ifra, eller? Nei, jeg egentlig fra Setesdal. Åja, du fra Setesdal, ja. Ja, så det ikke så langt oppe da, Langrake Setesdal. Det litt sånn opp forbi Evje. Bare med opp forbi Evje. Ja, jeg skjønner. Ja, men det kjekt å vite, vet du. Men nå vi inne I påskeuka, og jeg lurer på, Oddvar, hva betyr påske for det? Jo, altså... Det jo dette med forsoning og mellom Gud og menneske, og dette med at vi I Jesus Kristus har fengt en åpen himmel og en god samvittighet. Ja. Ja, men så bra da. Du har kanskje planer for påske også? Ja, jeg har noen sånne. Jeg skal ut og preke litt og synge litt I første påskedag, for eksempel. Så, ja, ja, men det så fint. Det, ja. Ja. Oddvar, har du et bibelvers som du har lyst til å dele med oss? Det jeg faktisk altså. Jeg har faktisk fått en ny bibel til meg, så jeg har ikke helt ferske ord her. Ja. I andre Korinterbrev synes jeg taler veldig mye om påske og påskens budskap, altså. I vers 20 og 21, altså andre Korinterbrev 5, 20 og 21. Så vi da ambassadører for Kristus, som om Gud selv inderlig formaner vi oss. Vi ber på Kristi vegne, la dere få like med Gud. Og så kommer det så fint. For ham som ikke kjente til synd, gjorde Gud til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet I ham. Ja. Det synes jeg var et... Veldig godt ord å sitere og tenke at det sant. Ja, tenk på at han var syndfri, men han ble gjort på synd, til synd på korset. Ja. Mm. Tenk på det, det sterkt også, det stort. det så stort I grunn av at du kan ikke helt fatte det, vet du. Nei, kan ikke det, vet du. Når startet du forresten å preke og synge, hvor gammel var du da? Ja, jeg lurte på om jeg begynte å synge siden jeg var en nesten en nebestor. Altså, for nå hørte jeg kom til å tenke på at en gang så var vi sammen med en mann I... Jeg møtte en kar, og så sa han noe som ikke var noe fint. Ja. Så sa han det, du sa han, du må ikke preke så stygt du som sång så fint på bedehuset. og det kom til meg her I... for noen dager siden at det faktisk sant, altså. Ja. Ja, men så herlig, ja. Og du åpen for at folk kan kontakte deg hvis de ønsker å ha det, at du kan ha møte I noen menigheter eller husfellesskap? Ja, da, det jeg ute rett som det, så, ja. Så det bare å ringe hvis det noen som bor sånn I noenlunde rimelig omkrets. Men, ja, ja. Du, at vi skal høre en sang som du synger som heter Ved Jesu føtter. Vil du si noe om den sangen? Ja, du vet, det synes det så fint det der at man kan
oppfordre folk til å oppfordre seg selv til å sette seg ned og høre på Jesus når han taler. Og så da i forbindelse med den sangen så stender vi i den neste, eller siste verset vel, at han skal tale med han som aldri her. Det synes jeg er veldig fint, altså. Ja. At det kommer en dag hvor han virkelig, ja, at han kan skal se han som han er, og vi skal bli en lik som han, og så skal vi rett og slett tale med han som aldri her. Ja, tenk på det. Herlig. Ja. Ja, det er stort og noe å virkelig se frem til. Oddvar, ja. Har du noe på hjertet her på tampen her før vi setter over til sangen, så kan du si det hvis du vil. Ja, jeg skulle ønske at vi kunne være gode med hverandre og gille med hverandre i kristenklokkene, sånn at en tenker på det å være snille med hverandre mens en er hverandre. Ja, det er så godt sagt også, å ta vare på hverandre mens vi har hverandre, og det er ja, å hjelpe hverandre og løfte hverandre opp. Ja. Helt sant, Oddvar. Det sier amen til. Tusen takk, Oddvar, at du tok det tida og ta telefonen. Og så må jeg si Gud velsigne deg, og riktig god og velsignet påske. Takk i like måte. Ja, tusen takk for det. Ja, det er mange forskjellige måter dere kan lese om og finne ut forskjellige ting på TV Visjon Norge, blant annet på websiden TV Visjon Norge. Jeg har det på skjermen min her, og det er inne på websiden, som blant annet her ser vi gjestehuset på Visjon Gjestegård. Hva med påske på Gjestegården, TV-sendinger og møter fra og med skjærtorsdag. Også forskjellige artikler finner dere, og her ser vi Remi André Horne, han skal jo være torsdags kveld da, og så er det forskjellige andre på de andre. Det skal kanskje Svein og Jon Åge snakke mer om etterpå da. Ja, så bare gå inn på websiden til Visjon Norge, der kan dere lese om blant annet dette da. Ja, vi har jo Midt på Dagen siden også, Jon Åge. Det har vi hvis man går inn på Facebook og søker på Midt på Dagen. Mm-hmm. Og der vil du finne intervjuer som har vært, og vel verdt å se, man kan også se det der live, tror jeg. Ja. Men det er verdt, hvis det er et intervju man ikke fikk med seg, ja, så gå inn der. Det er mye bra å se der. Og vi setter veldig... Også like, skriv like. Ja. For det gjør at vi, jo mer vi får... jo mer likes vi får, jo mer vil andre få det opp også. For det som blir trykket og liket mye, det får flere og flere etterfølgere. Ja, det er sant. Ja, Jon Åge, du skal snart snakke med Svein og du. Du, det skal vi. Mm. Og vi skal jo snakke litt om bønn, litt om hva som skjer denne uka på Gjestegården. Og så, ja, det blir bra. Jeg gleder meg til å prate med han. Altid noe godt om Jesus når vi snakker med Svein. Ja. Men det er flott det. Da er vi så heldige å ha, som dere ser på skjermen, at Svein har snekt seg inn her i studio. Det er fint. Hvor er det du ser, vet du? Å nei, det er Svein. Er det mulig? Er det mulig? Så nå skrur alle folk av. Ja, nei, nei. Det er fint. Godt å se deg igjen. Takk. Det samme. Alt vel? Alt er vel og vel så det. Og vel så det. Det er godt å høre. Ja. Vi lever ved Guds nåde hele tiden. Ja, den er jo alltid. Det er gode kona i tillegg. Det hjelper. Du, det hjelper godt. Ja. Det hjelper godt. Jeg får ikke lov å si at jeg er misunnelig, men hun er en god kone. Du, det er påskeuke, og det å holde til på Visjon Gjestegård. Ja. Det er aktiv uke der oppe. Du kan si påske på Gjestegården, det er litt tradisjonsforbundet med møter. Så jeg vil ikke kalle det konferans i den forstand, jeg kaller det møter, påskemøter. Og når Visjon Norge startet, på Gjestegården så hadde Sølvi og Johannes Engeli påskemøtter i 10 år faktisk. Wow. Og så har vi tatt over stafettpinnen etter deg. Så det var vel bare i 2020, tror jeg, at det der ikke var påskemøtter. Midt under den verste koronaen der, ja. På Gjestegården. Ellers så hadde vi interne predikanter, noen av oss som jobbet her, så vi fikk lappe sammen litt enklere. Men i år, da er grensene åpne. Så fint. Da har vi veldig tro på at vi kan samles. For det ser jo noe, det er veldig mange som har tatt turen til Gjestegården i påsken. For påske er for oss alle på en måte i utfartstid. Mm-hmm. Våren er
på full anmarsj, og etter en lang vinter så er det godt å få lufta seg litt. Så mange har tatt turen både på enkeltmøter, flere møter og overnatta. Og, er det mulighet for å fortsatt komme overnatta der? Vi får, klarer alltid å vri det til. Så det er mulig. Okay. Ja. Møtene, er det på formiddagen, eller er det mest på kvelden? Ja, det er jo TV-sendt i år. Det er nytt for Miriam og meg som har bodd der oppe i cirka 12 år. Så det er nytt at vi skal ha TV med påske. Så derfor så begynner vi klokka 6 med møtene, og så går de live klokka 8. Ja, men det er ikke noen formiddagsmøter, men det er kveldsmøter. Ja, på første påskedag selvfølgelig, da er det formiddagsmøter. Men det er klart, for oss som bor der oppe, og gjestene som kommer, så vil vi nok ha litt bønn på dagtid. Altså fint. Ja. Men det er ikke sånn offisielt i den forstand. Nei, men alle kan komme sånn sett. Men det er bare det at vi trenger som troens barn, så trenger vi å be nå. Ikke bare på en måte ha dødtid, men vi må være effektive og disponere tid og fornuftig. Og tenk hvilken glede det er når vi kommer sammen som trosøsken. Så hvem kommer der program på torsdag, kjærtorsdag, langfredag, palmelørdag, nei, påskaften og første påskedag? Ja, da er det sånn at på kjærtorsdag, da har vi Remi André Hornes. Og han er jo en friske kar, fylt av Guds ånd. Du, det liker vi. Ja, så det er veldig bra. Og i tillegg, når det er kjærtorsdag i Norge, så har vi alltid nattverden. Så jeg får den ære å lede nattverden der. Og det er klart at nå betyr nattverden generelt veldig mye i mitt troende liv. Og vi så en film, Miriam og meg, i går kveld om nattverden, og den betydningen som nattverden på en måte har. For det er noe sterkt i dette med brødsbrytelse, og med minnest Jesu Kristi blod. Så det er klart at det er med å drive svakhetene våre vekk, I dette med brødsbrytelsen, og så kjenner vi på renselsen og friheten, gleden og takknemligheten og forventningen gjennom Jesu blod. Det er litt av det med å, Paulus bruker et uttrykk, Kristus malt som korsfestet for deres øyne. Ja. For når at det blir malt for vårt indre, det er der vi finner friheten, hva Jesus gjorde på korset. Det er faktisk ikke i bønnen man finner friheten, men den friheten leder til bønn og til innvielse og til å leve. Men friheten finner, det var der han kjøpte oss fri på korset. Det er akkurat det, så korset er en ting, men det er det som skjedde på korset. Det er det som teller. Ja. For det er sånn i vår tid at det er mange som bruker et kors, men det er veldig få som egentlig vet hva som skjedde der. Og du pirket litt borti meg her før vi gikk på lufta nå, Jon-Åge, og da tenkte jeg meg en gang på at noe av det sterkeste, for du var litt inne på det selv, og du vet, når jeg er på besøk i midt på dagen, så er det vanskelig å komme unna dette med bønn. Det er det. Men det er vanskelig å puste. Det er vanskelig å ikke puste, for det er jo livet. Ja, men det er klart det, Jon-Åge, at den bønnekampen som foregikk i Getsemane i forkant av arrestasjonen, lidelsen, døden og oppstandelsen, det var bønnekamp med store bokstaver. Det står at Jesus til og med svettet blod, og han ba for det som han skulle gjennom, og han ba til og med om å få slippe, men ikke som han ville. Det måtte bli som hans far ville. Så det er klart at det var kamp. Og så står det litt underlig også, det nevnte også for deg. Etter at han stod opp fra de døde og hadde vunnet, så står det at han satte seg og gikk i forbønn for syndere. Ja. Så det har Jesus gjort, og det er også litt av resultatet når man skjønner hva nåden er og skjønner livet i Gud. Amen. Så må det nesten, altså Paulus sier, fremfor alle ting ber jeg dere, be for alle mennesker, og vær forbund for alle mennesker. Og det er jo resultatet, for når man tar imot nåde, så tar man imot nådens og bønnens ånd. Det er sant. Det kommer liksom bare, man må jo begynne å puste etter man er født. Og det er det første man gjør. Nå kan jeg puste. Og så begynner man å puste. Og da pusten er på en måte bønnelivet, for det er fellesskap med Gud. Men tilbake til det som skjer på gjestegården også. Viktig. Jo langfredag. Det er jo også en veldig viktig dag. Ja, ja. Og da er det Unni Fredsa, hun er kjent her på Visjon Norge. Nydelig. Og Tom Ariel Olsen. Han er også mindre kjent på Visjon Norge, men han har også et forkynnerkall, og har...
har en tjeneste i sitt liv, så de står for prekene den kvelden. Det er jeg som får også lov å lede det TV-programmet. Flott. Og så misjonsbefalingen selvfølgelig, de er jo sammen. Hele uka. Ja, til og med første påskedag på dagtid, og så på lørdagen på påskeaften. Og det er bra når folk hører på nå, så kan dere ta en tur, enten det er en eller to kvelder. Og det er så bra når vi begynner så tidlig. For når vi er ferdige da, så er allikevel kvelden forholdsvis ung, så det blir ikke så sent for deg som vil komme et sted hjem. Ja, for innspillingen av møtet begynner klokka 6, ja. Men selve møtet blir sendt klokka 8. Ja. Flott. Og da på lørdag kommer Ingvar Pettersen blant annet, og Jan Ove Kleppe står det her. På påskaften. Ja, det stemmer. Det stemmer. Blir veldig bra. Ja. Og Jan Ove Kleppe, han er jo en av lederne i misjonsbefalingen. Stemmer. En trauste sunnmøring. Og så er vi på søndagen, da er det jo første påskedag. Og det begynner med flaggheising, skulle jeg til å si. Det er veldig sterkt å heise flagget. Som det er jo offisielle flaggdag, men vi som troende, vi må virkelig verdsette flagget vårt enda mer enn det vi gjør. Så vi heiser flagget med stor takknemlighet, begeistring og glede. Du, det er en måte å markere takknemlighet til Gud på. For vi har fått mye godt til Norge. Nå er det så stilt på gjestegården, rent værmessig. Så det er sjelden at det blaffrer, men når det blaffrer litt, så ser du korsets merke. Så det er klart at det er jo et bibelsk flagg vi har her i Norge. Mm. Og rødfargen vet vi minner som Jesu Kristi blod. Mm. Og så var det søndagen her, skal vi skjønne dette ut her. Da er det Arne Pedersen og Daniel Karlsson. Jeg tror Arne er klokken 11, så vidt jeg kan se. Og Daniel Karlsson er klokken 18. Jeg tror du har litt, ja, det kan godt hende. I hvert fall Daniel Karlsson er på kvelden, og jeg tror Yngvar Pettersen taler på dagen. Så det er bra, og så har vi med også Pernille Vellerup, hun er kjent i Midt på dagen, hun skal si noe, og Miriam skal si noe. Så bra. Så vi har med et bredt spekter av, hva skal jeg si, herrens tjenere og tjenerinner. Flott. Alle hjertelig velkommen. Yes, og på påskedagen også, da har vi jo lammelår. Ja. For det er klart at det er jo et lam. Vi feirer påskelammet, altså Jesus Kristus blir også omtalt som lammet. Mm. Og da er det et veldig fint symbolikk i dette med å dra det videre inn i et måltid, som er et flott måltid med lammelår. Det er det jeg som har kjøpt hvert år, så det er at jeg får tag i det beste. Så de som vil kan komme, men vi må vite om det på forhånd, så ta en telefon til gjestegården og melde på middagen. En liten digresjon på det. Salme 118, som de sang under lovsangen på skjærtorsdag i Israel, der synger de blant annet «Dette er dagen som Gud har gjort». Og en av tradisjonene sier at prestene, sammen med ypperstepresten, på forsoningsdagen i Gamle Testamentet, sang den sangen «Dette er dagen som Herren har gjort». Ja. Kom, la oss fryde oss og glede oss i den, mens de lot en sånn bolle med blod gå fra prest, og inn til ypperste presten som brakte det inn i det aller helligste. Så de sang profetisk om, altså hvis det er noen dager i verdenshistorien som Gud har gjort, det må være den dagen da han forsonte verden med seg selv. Det er sterkt, synes jeg, at de sang, selv den dagen Jesus døde på korset, så sang presten, dette er dagen som Gud har gjort, og de visste ikke at de sang om Jesus Kristus. Tenk det. Men det som er med oss, så er brennende, så er troende, så kjenner illene i Norge. Vi feirer oppstandelsesdagen hver dag. Det gjør vi. Yes. Det gjør vi. Men det blir ekstra den dagen. Forsoningsdagen er også en nydelig ting, for da blir alt blir borte. Og fra den dagen så er veien inn til det aller helligste åpen. Takk og lov. Og vi kan ha samme frimodighet og tillit kan vi faktisk ha som Jesus Kristus. Det er mer enn det en klarer å forstå helt. Vi har jo, du vet her på Visjon Norge, vi er alltid aktive, så vi har jo også møter på Hallingsgave. Stemmer. Med Steffen George, denne karen som bor i Amerika, men er fra India, en sterk profetisk helbredelsestjeneste. Så for deg som bor oppe i
Hallingdalsområdet eller er på vinter, nei, påskeferie i fjellet, så går det an å ta en tur til Hallingskarvet på et møte. Vel verdt å få med seg. Yes. Vel verdt å få med seg. Du, nå skal vi starte rundt av. Bønn, hva bør vi be for nå i påske og de kommende ukene fremover? Ja, jeg tenker at hvis vi skal be for noe i påsken, så er det viktig å takke for alt det som Jesus har gjort. Mm. Og det er klart at jo lenger vi lever som frelst, jo større blir dybdene og dimensjonene og åpenbaringene i det enorme frelsesverket som han tilveiebrakte. Og så er det ikke mange i Norge som egentlig vet hva evangeliet er. Det er sånn. Det er 2% i Oslo går i kirke. Ja. Så vi må be om, om at vi får nåde som hele Guds menighet og begynne å dele det enkle evangeliet til våre naboer og neste. Fordi jeg personlig tror det er mange som egentlig ikke vet hva det er for noe. Det tror jeg også, at de vet ikke hva det dreier seg om. De vet mer om dåpskjolen enn de vet om hvordan, hva Jesus døde. Så også er det bare kanskje litt vilfarelse og litt feil undervisning kanskje, og mange ting som gjør at folk har kommet dit de er, og så er samfunnet blitt mer sekulært, og alt dette liberale, og alle disse tingene som hører til i vår tid, som egentlig ikke skal være der. Så hele veien får større og større innflytelse. Så det er to viktige bønnebegjær, takking, Og vekkelse. Og så hører han bønn. Amen. Ja. Det liker vi. Det er veldig bra. Du, Svein, takk for at du kom inn i studio. Det er alltid en fryd å både prate med deg og høre det. Og se det. Ja, vi er veldig takknemlige for at du kom. Da er vi tilbake her. Det er vi. Det er vi. Du, påske. Det er en god tur. God tur, sier jeg. God stund og god ferie. Og, men det er noe mer enn bare ferie. Det er det. Det er det største som har skjedd, egentlig, det som skjedde i påske, når vi tenker på Jesu døde oppstandelse. Mm. Så påske betyr mye for meg, men hva betyr den for deg, Jon Åge? Du, rent sånn historisk, min lille historie på 50 år, da har det vært mye fjellet. På ungdommen så var vi mye på påskereirer. Det var fantastisk. En som påvirket meg veldig mye mens jeg var ung. En god predikant, en god bror. Finn-Arne Løyås heter han. Så vi var mye på fjellet. Da var det gøy, og det var også var det kjempegod undervisning og utrolig sterke møter på kvelden, så det endret mitt liv. Ja. Sammen med sommerleirer. Men sånn rent sånn trosmessig nå da, så har nok det blitt større og større også. Plutselig en dag så skjønte jeg, det var ikke liksom en dag, men man skjønte over tid, ok, wow, evangeliene, i alle fall Matteus, Markus og Lukas, cirka halvparten av kapitlene handler om den siste uka i Jesu liv. Ja. Og så har jeg tenkt mye på det med, når det står at Kristus som malt som korsfester for deres øyne, og hele når man ser fokuset i Bibelen, så er det, også på dåpen og nattverden, så er det er Jesu død som er fokuset. Mm. Og det er der vår tro kommer fra. For det står, når det står at troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen av Kristi ord, eller forkynnelsen om Kristus, altså ordene om Kristus, og da er sentralt ikke bare at Jesus ble født, og så videre, men de ordene om Kristus handler grunnleggende om ordene om korset. Ja. Så troen, hvis ikke korset er på en måte levende for hjertet, så funker, så kan man høre om å gi, og man kan høre om å be, og man kan, men det blir strev. Ja. Men når korset er der, så er det utifra takknemlighet, utifra nåde, utifra at det er han som virker i meg, både vil og gjør etter hans behag. Og derfor så betyr påsken mer og mer for meg. Fordi at det gjør at på en måte så slapper jeg mer av i den troen, men når man på riktig måte slapper av, så har man enda mer lyst til å gi hjerne for Jesus. Arne Edvardsen sa det veldig bra, og det traff meg en gang. Noen spurte han, ja, hva gjør du etter sånn et konferanse eller korstog i Afrika, hvor de har sett 10.000 blitt frelst? Ja, du går vel hjem og ber til du liksom kjenner at du er i Guds nærvær? Sånn. Det er ikke alltid jeg gjør det, sa han. Men jeg går opp på fjellet, slapper av, og så går jeg og begynner å tenke på at Jesus, takk for det, bare nåde, at det er frelst. Ja.
Og så gjør jeg det noen dager, og så plutselig begynner det å velle frem. Åh, jeg frelst av bare nåde. Og da kan jeg ikke annet enn å gå ned og begynne å arbeide, og gi hjerne og arbeide med dødsliden igjen, fordi nåden har begynt å motivere det. Ja. Ellers så kan det bli litt sånn gal rytme, hvis det er arbeidet som kommer først, men når nåden er der, og man forstår den riktig, så man kan jo ikke annet enn å si at Jesus, jeg vil tjene deg, du er så vanvittig god. Ja, amen. Så korset og påskap betyr veldig, veldig, veldig mye ja. For meg. Ja, så sterkt å høre. Ja. Men kan jeg få lov å spørre, hva skal du påske? Hva skal jeg påske? Mm-hmm. Du, jeg holder på å pusse opp en leilighet. Ok. Så jeg kommer til å sitte i ensom majestet og male og holde på å si spikke i snekkerboden, men det er ikke langt ifra. Så det er en litt kjedelig uke ja. For meg. Men resultatet og lønnen etter påske som Jesus så frem til blir god for meg, for da får jeg solgt leiligheten og alt er vel. Åja, sånn, ja. Ja, men så flott da. Så ikke noen påskegreier. Jeg tror det er faktisk første gang jeg skal jobbe hver eneste dag. Men du skal vel ha litt appelsin og kvikklunch og kakao og sånne ting? Og trøstespise? Ja. Jeg vet ikke om det... Det må bli mye sjokolade og trøstespising da. Ja, sant. Men jeg må ha en sånn der god... en levegg oppe på fjellet. Da kommer appelsin og kvikklunchen og colaen veldig godt fram. Ja. Også gjerne pølse på grillen. Men det blir ikke mye av det dessverre. Nei. Så du, jeg var egentlig litt dårlig forberedt på det spørsmålet, for det teologisk ble det en strålende påske. Ja. Sosialt ble det helt crappy. Ja. Sånn ja, det. Men det ble en god uke. Det ble en god uke. Mm. Og du da? Jo, jeg skal jo jobbe som du vet. Ja. Da skal vi begge jobbe. Ja, jobbe for Guds rike. Ja, men det er fint. Ja, det skal ikke jeg, men det ble fint likevel. Ja da. Ja, men det er bra. Da er det på vei ned, sånn vi gjør sånn landing på programmet. Men vi har jo noe som vi alltid må få ferdig før vi sier farvel for dagen. Og hva er det? Det er jo konkurransen vår, og spørsmålet i dag var hva het slektningen Maria besøkte da hun var gravid. Og svaret det var Elisabeth. Og vi har trukket. Det har vi. Var ikke det kusina til Maria? Eller ja, det var det. Ja, ja. Så de må jo også få den unge sammen sånn ganske samtidig. Det må være litt spesielt. Ja, det må være spesielt. Selv om han er verdens største profet. Ja. Og andre er Guds sønn. Mm, helt sant. Det er jo liksom ut av intet blir det noe av de familiene også. Mm. Du, vi har noen, eller en god dame fra Måløy som har vunnet. Ja. Svarte riktig, og det er Olaug. Olaug ifra Måløy, vet du. Gratulerer. Jeg skal ta med en sjokolade for å feire det, Olaug. Og da er denne boken her, tro for en tid som denne, på vei til deg, Olaug. Mm. Takk for du ser på, og når vi en av gangen treffes på en eller annen konferanse eller et eller annet sted, et møte, så håper vi at du sier hei. Det er alltid like hyggelig å treffe folk. Ja, og kos deg med boka som du får i posten, vet du. Kos deg med boka, den er vel verdt å få. Og hvis du... Ja. Ja, jeg skulle bare si at det programmet her, hvis du vil se det på nytt, så går det i natt. Ja. Ved midnatt. Og så kan man kjøpe boka på Vision Webshop hvis ikke man er så heldig. Ja. Du, vi har hatt mange bra gjester i dag. Ja. Vi fikk snakket med en fra Spania, David Woll. Det var riktig nok på engelsk, men det er et veldig interessant tema. Mm. Og Jan Ove Kleppe. Ja. Også Oddvar Høgevold. Og Trine Over og Hansen. Alle tre som, eller alle gjestene her i dag var veldig, veldig bra. Til og med Svein var bra. Og da er det en god dag. Ja. Det er fantastisk. Og med de ordene der, så tror jeg vi bare skal si tusen, tusen takk for følge. Mm. Og så se på visjonen i morgen. Ha en riktig god dag. God påske. Dagen.